Tusen takk, takk. Du fornøyd? Ja, jeg fornøyd, jeg må være. Så det skulle tatt Martin i avslutningen, men da kommer jeg til OL, og da får vi håpe for en ny sjanse til å slå henne. Hvordan var det å gå i dag? Jo, det var greit. Det var litt sånn kluss i starten med mye folk og mange som viste seg frem på TV, så det ble litt kaos i starten, men etter hvert så ble det bra. Jeg synes, ja, jeg gjorde akkurat sånn planlagt. Hva synes du om sluttspurten til Sundby? Ja, det var bra den. Den er lite hakk kvassere enn meg fortsatt, så den er en liten måned igjen til OL. Ja, gratulerer med OL-billett. Jo, takk. Jeg håper i hvert fall at det ble billett nå, da. Så jeg så det ble billett. Det ble det, ja. Nei, men da sier jeg takk. Lykke til. Takk, takk.